Nei, for faen, det er det du driver med! Kom deg ut nå, jeg har... Kom deg til helvete ut! Ta med deg, fanta, de kom deg til! Bakke steven, blød, tata! Med en gang jeg vil ikke se deg, dra ned på lagret! Sett deg der og snakk med meg! Det er ikke sånn, Karl, det er ikke bare surr! Herregud, det er jo sitt!